Bergen opp til Etland. Spenningsbesittende fast bentroll med inngangen frifall og bagasje inn til flyet parkert og skiltet på fast setebelte er slukket. Vær forsiktig med bagasjehyllen slik at ingenting faller ut, så pass på å ta med deg alle dine personlige eiendeler. Og vi minner om at røyking ikke er tillatt. Vi vil takke for at du valgte å fly med Norwegian i dag, og vi håper at det er en fin tur sammen med oss, og vi ønsker på snarlig gjensyn. Ha en fortsatt fin dag. Ladies and gentlemen, welcome to Bergen, Flesland. Please remain seated, keep your seatbelt fastened, and you are free from all hand luggage until the aircraft has come to a complete stop and the bottom seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead lockers as items may move during the flight. And please remember all your personal belongings and note that smoking is not permitted. We thank you for flying Norwegian today and look forward to seeing you aboard again soon. Thank you and have a pleasant day. Thank you.